og det gode tingene som kjemmere kan også føle med seg overbelastning. Og det var kanskje det jeg For mye, man følte seg litt som nummen, og gode opplevelser kan også bli overbelastende på en måte, at det kan bli overbelastning. Og det tror jeg man kan også bli
Thank you.
alltså det är en sån energi där som jag tror lite alltså.
The roundabout, take the second exit. Straight on.
ready to turn left. Go straight on. Skal ut og spille i en eksklusiv internasjonal liga der
konkurransen, og ikke minst kvalitetskravene, høye. Så blir rekrutteringen av mer spacecraft. The roundabout. Take the second exit. Thank you.
ready to turn left. Turn left. Hey.